Hvem er egentlig Birkenmannen, han som går birkebeinerrennet, som er klin gæren? Han ser ut som en robot, han ser ut som en marsboer. Han har kondomdressen. Her er det utstyr for mange, mange tusen kroner. Birkenmannen har god råd. Lette staver, gode ski. Han har hansker. Han har pulsklokke, som han legger inn i datasystemet. Han roper løype og kjørende gamle damer i skogen. Han er helt vill. Han er egoistisk. Bra trent, det vasker vi rett mage, ser vi. Men det her er en myte som er skapt. Det er ikke alt som er riktig. Vi har mye å lære av Birkenmannen. Han er sunn og frisk, han er slank, opptatt av helse, han er ute i frisk luft, han er opptatt av sunne verdier. Han liker å konkurrere mot andre menn. Det er naturlig for menn å konkurrere. Vi er jo gorillaer, alle mannfolk. Vi kan lære at vi kan ta vare på oss selv, vi kan være litt forfengelige på en god måte med vår egen helse og vår egen kropp. Og se at Birkenmannen ofte er veldig glad i å trene, han liker å trene, han gjør det ikke av tvang, han gjør det av frivillighet. Og mange trener jo av tvang, så Birkenmannen han drar ut i skogen og er mann sammen med de andre Birkenmennene. Og det er bra, kan ikke bare sitte på ræva, vet du, i det moderne samfunnet, må være litt i aktivitet også.